Hva er konseptet til Galleri 1845? For dere er flere kunstnere som jobber her sammen. Ja, det er det. Vi er, til sammen så er vi 9 stykker som er her fast. Vi har hver vår plass i atelier. Vi har hver vår egen atelierplass og et felles galleri. I tillegg til det så har vi masse utleieplasser. I et utleierom, hvor vi har egne separatutstillinger, og vi har vegger som vi leier ut. Og det er jo det som er kanskje litt unikt, at det er en blanding av atelier og galleri, og det er et åpent atelier også. Mennesker skal kunne komme og se at vi driver og jobber her. Det er noe av konseptet. Det skal være et levende atelier, er kanskje en rettere betegnelse på det. Sånn at mennesker kan komme og se hva vi driver med. Det er jo det er måten som vi gjør det på. Det er ikke noe lukket. Det skal være åpent for alle. Mm. Og så vet jeg at dere har fokus på å løfte fram nykommere, amatører. Helt klart. Vi er vel, alle får lov å komme her, men det er mest, vi er veldig interessert i å hjelpe uetablerte kunstnere. Det er ikke så mange steder man får vist seg fram, og vi ser jo helst, eller ikke helst, men også at det kommer kunstnere, som de kaller seg, og får lov å henge tingene sine her og vise seg fram, da. Så vi hjelper gjerne til. Disse etablerte har jo sine steder å være allikevel. Men det er ikke lett for en som liksom aldri har vært på Solli før å vise seg fram. Liksom. Her kan de få lov til det. Mm.